Hei sånn, PK her. Vet du hva? Jeg nødt til å lage en liten vlogg, for i dag jeg nemlig på NRK sommeråpent. Jeg skal være gjest der sånn og gjøre noen morsomme eksperimenter, og jeg gleder meg veldig. Hva jeg skal gjøre, det har du kanskje sett på TV allerede, eller kan jeg forklare deg etterpå, og kanskje jeg skal filme litt under prøvene. Men jeg tenkte jeg skulle rett og slett vise dere hvordan ting ser ut når ting ikke på TV. Så da tar vi en liten rundtur her, tenker jeg. Og der en scene som du sikkert ser, og så det, her borte jo campinglekene, det har du sikkert sett før. Campinglekene, ja, nydelig, se her. Stillingen 3-3, og her skal det være et eller annet. Kanskje det til meg, jeg husker ikke hva jeg bedt om engang, men jeg får vel finne på noe morsomt. Og så det litt sånn produksjonstelt og så videre rundt her. Og den bilen her oppe, den som det står Concorde på, det sminkebussen. Der inne det, jeg tror det 35 varmegrader der i dag. Fordi at i dag jo den varmeste dagen i Norge. I hvert fall her, og mest sannsynligvis i hele Norge også, så den varmeste, det jo varmerekorder overalt. Så at det her kan det bli morsomt å få litt sminke på seg hvis det i hele tatt funker. Den kommer bare til å renne av. Sånn at, ja, vi får se litt bort på her også. Her campingvogna. Jeg tror ikke jeg skal gå inn på her akkurat nå. Men her ser du i hvert fall. Så det jo kameraer overalt her, ikke sant? All right. Jeg har fått med en gjeng her som skal være med på eksperimentene mine. Hva heter du? Nikolai, og du heter? Henrik. Vi skal gjøre noe morsomt sammen, så nå skal vi gå gjennom saker og ting. Så hold deg på med sånn, og når det begynner å piple, jeg kommer til å stå her, tenker jeg. Når det begynner å piple, da begynner det å nærme seg at den sprekker. Og da det kjempeviktig, når det like før den sprekker, at man ikke lener seg over vannmelonen og tar på strikkene der. Det veldig, veldig dumt, for det enorm kraft. Dette et eksempel på stillingsenergi som går over til bevegelsesenergi. Når det begynner å piple og småsprekke litt, så stopper vi opp. Og så må vi vente på vår tur i programmet. Så når Ole sier at PK Olsen går det. Nei, det var nordnorsk. Ja, samme av det. Da må vi bare sette på strikker som bare rakker den så fort som mulig, så at de sprekker da innenfor de 2 minuttene vi har til rådighet. Det deres oppgave. Hvis dere feiler, så går det ut med meg. Det Cola Zero versus Pepsi Max. Og da har jeg noen sånne rør som dette. Og da skal disse rørene festes oppe på colaflaska. Skruer igjen denne her. Mindre åpning her, for da blir det større trykk på det som kommer ut. Og det som kommer ut jo CO2. Kullsyre. Jeg trodde alle CO2 var farlig, men alle drikker CO2, vet du, hver eneste dag. Altså at du står her og prater med noe sånn, og så jobbes de her tilbake her. Ja. Vi skal se litt mer på det. Den duken, det det første vi ser, ikke det? Da det ikke noe folk der. Men det samme bordet vi skal bruke? Vi har et annet, litt mindre bord også, men... Ja, det ikke noe poeng egentlig. Det livsfarlig på camping. Sånn. Den gjengen bak meg her, det dem som skal hjelpe meg på eksperimentene. Nå har du sikkert skjønt at det er det duktrikset, det Mentos i cola, og det strikker rundt en vannmelon for å vise stillingsenergi og bevegelsesenergi. Og nå hører jeg den tester lyd her. Ja. Men jeg må vel kanskje si velkommen tilbake til Storsjøen. Det er borte. Er jo Hilde Yvonne som driver og prater sammen med Ole. Med paraplyen der borte. Hei, Ole! Som skal dra duk med den varme innerste bordet. Ja. Hei, hei. God dag. Hyggelig. Hyggelig å endelig helse på deg. Vi som skal være på Mentos. Ja, vi tar den sammen. Ja. Har jeg mygg forresten? Selvfølgelig. Ja. Ja. Du har samme myggen hele veien. Ja. Det gode spørsmål. Yes, hvordan starter du her?
Så dere, først skal han dra duk, og så skal du dra duk. Så folkens, til noe jeg gleder meg veldig til. Velkommen til oss, Per Christian Gryta. Velkommen, PK. Hei, hei. Hei, hei PK. Kjent fra fjernsynserien Barn, ingen avgang. Du jobber ved et vitenskapssenter i Østfold. Hva gjør du konkret der? Men og da kommer vi ber du da kommer Mentos hjelperne inn fra denne siden. Men jeg bare lurer på kanskje han Ole skal være her da. Eller på om det skal bytte plass at du her ja. For at det som skjer når nå kommer de inn der og så skal det sprutes den veien ikke sant? Ja. Ja. Så er det greit for oss at colaen står klar her at de bare kommer. Ja, det er fint. Ja, colaen står klar. Yes. Så kan vi ikke ta det en gang til. Vi gjenger herfra. Ja. Og så sier jeg da så en ellevild sukkereksplosjon, Mentos i cola-trikset. Ja, for det er akkurat det jeg lurer på. Hva skjer? Bare hold han litt, bare sjekk at den på. Her er det... Vi har ikke noe lyd i denne mikken her. Yes, nå er akkurat prøvene ferdig. Det er mye som skal på plass, liksom hvor skal man stå når man skal filme, ikke sant? Vi må stå der, og så må vi stå der. Og det er så varmt. En t-skjorte her, den kan man snart vri opp, men det er deilig da. Så nå er det egentlig bare å vente et par timer før sendingen starter, og så blir det naturfagrokker på NRK Sommer og Pønt. Å, hallo! Oi, hallo! Da er jeg ferdig. Da er det campinglekene. Jeg har akkurat smelt masse vannmeloner. Det var gøy. Skal jeg vise dere? Skal jeg se. Altså, jeg er litt redd, men jeg klarer på en måte å ikke vise det. Det er så bratt bakke her, vet du. Skal vi se. Her borte, vet du, er alle restene mine. Ja, nå har jeg faktisk ryddet opp i den søpplesekken her. Her er det en del strikker, og det som ikke blir spist av vannmelon, det havner oppi der. Men vi spiste veldig mye vannmelon, og det var godt i den varmen der. Vet du hva? Da er min oppgave ferdig på sommeråpent. Hvis du ikke så på, så kan du se NRK Nett-TV. Og nå er det campinglekene, og det skal jeg få med. Så ha det bra!